Egil var verdens mest ensomme gutt i verdens treigeste blokk. Mamma var alltid på oljeplattformen, og pappa fant ikke på så mye morsomt han heller. Willy Nilsen. Det meg det. Men noen dager blir ikke sånn som du har tenkt at de skal bli. Willy flyttet inn. Det finnes regler her i gården! Willy fikk slutt på alle de dumme reglene i blokka, og gjorde de som bodde der glade. Egil var med han også, men Willy savnet pappaen sin. Det kan begynne å regne fra en helt blå himmel. Du kan stå ganske stille, men bli skikkelig svimmel. Du kan koke inn i huet, men ha kalde føtter. Ha veldig kort lunte, men lange føtter. Alt er aldri som man tror det er. Det er derfor det heter fantasi. Før pleide hjertet til Egil å slå fort og hardt fordi han nesten alltid var redd. Men nå slo det hardt og fort fordi han nesten alltid var spent. Spent på hva han og Willy skulle oppleve. Kan du åpne munnen? Sier du A? A. Bra. Skal vi se på ørene dine? I dag slo hjertet ekstra hardt. Som om det visste at noe helt spesielt skulle skje. Og hjertet hadde rett. Det skulle det. Ja, frisk som en fisk. Men den bæsjen, hvordan skal jeg si det? Litt sånn trolldeigaktig. Skal den være det? Det er helt normalt. Men han kunne fått litt mer flesk på kroppen. Han er jo litt som en fjær. Ikke mer! Han er ikke så glad i farten. Er du det da? Hæ? Ja. Hva er det? Jeg føler meg rar. Hvordan rar da? Bare rar. Hun snakker med ting og dyr og sånt. Ja, men det gjør jeg jo det. Hele tiden. Det er helt normalt. Frank? Hva er det? Det er rakettrulleskøyter, men de funker ikke. Eller de funker, men de går veldig, veldig fort. Så virker ikke bremsen helt eller slappe. Men du kan ikke kaste dem for det. Nei, vil dere ha det, ja? Nei, takk. Han er ikke så glad for dem. Men jeg kan godt ha dem. Ja, men vær forsiktig da. Tom, han skal reise helt til Kina. Wow. Willy! Du, Willy, kom inn med en gang! Du har sagt at ikke du skal stå og prate med fremmede. Det er jo bare Tom. Willy, det er en regel, og det vet du veldig godt. Kom inn nå. Jeg skal prøve å snakke med henne. Hun er et veldig følsomt menneske. Egil, kommer du opp og henter nøkler? Jeg skal hente mamma. Ja, ha det, Tom. Ha det, Egil. Trenger du hjelp? Nei, det går bra, det! Vil du nå få det høre? Nå gidder jeg ikke å si det flere ganger, for da kom inn! Du ligger langt unna det her, ok? Willy, det er en regel, har jeg sagt. Nå kommer du! Hva var det med henne? Jeg vet ikke, men sånn kan vi ikke ha det. Enig. Godhetens tjeneste var i gang igjen. Den rare nye regelen til mamma om ikke å snakke med fremmede måtte fjernes. Men hvordan? Det var det Willy og Egil skulle finne ut. Men jeg har mine regler, så kan du ha dine regler, ok? Ja, men regel er en ting, men nekte noen skulle... Ja, men Frank, du forstår ikke dette her.
Er ikke det greit? Ok, da setter jeg meg her, og så kan du forklare meg det. Hei, dere. Hei. Vil du være med ut og henge opp noe tøy? Mamma er litt igjen, Silje. Jeg skjønner ikke hvorfor du... Jeg skjønner ikke. Kan du ikke bare vente til vi kommer ned, da? Pappaen til Willy vet ikke at Willy finnes. Men du har sagt til henne at han kommer. Kommer han ikke? Jo. Nei, altså det er klart han kommer. Jeg har jo planlagt å... Ta kontakt med han. Har du ljugget for Willy? Nei, jeg har jo ikke ljugget. Jeg må bare finne en dag som passer. Men uansett så skjønner jeg ikke helt hva det har med å gjøre med at Willy ikke kan snakke med fremmede. Men Tom, han er ikke noe fremmed, han. Det jeg skal si nå må du love ikke å si til Willy, ok? Når hun får vite det, så kommer hun til å ramle om i sjokk, tror jeg. Si hva da? Lover du? Hva da? Hun fant ham først. Hvem er du snakker om nå? Tom. Tom er pappaen til Willy. Jeg fikk det ikke helt med meg, ja. Jeg vet det. De krangler alt for mye. Vi må tvangskose dem. Og så satte Willy i gang sitt store tvangskoseprosjekt. Hun visste akkurat hva som var romantisk, for hun hadde en bok om det. Ferdig! Egil derimot var opptatt av helt andre ting. Jeg føler meg ikke helt frisk, ja. Jeg tror jeg må gå hjem. Ha det. Han klarte ikke å tenke på annet enn at om en time fra nå av forsvant pappaen til Willy. Til Kina. På den andre siden av jordkloden. Velkommen og bli med inn. Du, Willy? Nei. Ta telefonen da, Tom. Gutten! Er Ogre her i TV-en? Du tar feil. Det er ikke jeg som kan snakke med ting og dyr og sånn. Det er Willy det. Willy har kjørt seg ned et blindspor, Egil. Det er opp til deg nå, ridder. Og Tom? Han er på vei helt til Kina. Oi. Men Willy da? Sett dere ned. Ok. Romantisk middag midt i uken. Hvordan har du funnet på nå, Willy? Innapoli, where love is king. Where boys meet girls, here's what they say. When the moon hits your eye like a bigger pizza pie, that's amore. Willys planer så ut til å fungere nå. Alle hjalp til med å få mamma og Frank mer forelsket. Og da ville mamma glemme den dumme regelen sin. Willy kunne ikke skjønne noe annet. Hallo, hva skal jeg gjøre da? Hva tror du blir fremtidens raskeste kjøretøy? Det er rakettrulleskøyter. Hæ? Rakettrulleskøyter? Ja, det kan ikke være så vanskelig å forstå, Egil. Amore.
Willy? Jeg må fortelle deg det. Men det er jo polynese og dessert. Ja, vennen min, men vet du hva? Jeg har funnet pappaen din. Det er langt til Kina, det visste Willy. Det var langt til flyplassen, enda mamma kjørte så fort hun bare kunne. Willy visste at dersom hun ikke rakk flyet til pappa, ville det ta lang tid før hun så han igjen. Ja, kanskje så mye som en evighet. Det turte ikke Willy tenke på engang. Vennen sin, eller å møte pappa, var et fryktelig vanskelig valg. Willy ville så gjerne begge deler, men Egil var i livsfare. Nei, jeg skjønner ingenting. Altså, han var jo her rett før jeg dro, ikke sant? Så rart. Ja, men uansett, Tom sa han. Alt for tynn, virkelig alt for tynn. Lett som en maur, sa han. Jo, jo, og det betyr at han er ganske svak også, ikke sant? Mamma! Egil! Gikk det bra? Egil greier seg nok. Egil, går det bra med deg? Ja, men du vet om Tom. Ja. Jeg kunne ikke si noe, for da ville du ramle om i sjokk. Det er ikke noe. Hva er det som foregår her egentlig? Altså, Egil på full fart med rulleskøyter? Og Tom sitter jo rar og forvirret inne i stua. Hva sa du nå? Jeg sa Egil på full fart med... Nei, etter det. Tom inne i stua? Hei. Hei. Jeg fikk haik. Du. Kan du spise mer enn 10 pølser? Tror det. Det er det beste jeg vet. Men vet du om kamelen blir født med pukkel? Mm. Den gjør det. Det har jeg sett. Men da du var liten, drev du med gåtens tjeneste? Og jeg gjør det nå. Se. Føler meg litt dum, ja. Nei, nei. Litt sinne av og til, men slett ikke dum. Hva tror du hun tenker om meg nå? Jeg tenker vel det hun alltid har tenkt. Hva da? At du er verdens verste mamma. Kan jeg få en pølse til? Yes. Og to til Egil, da. Siden han er litt som en fjær. Det er vel du som er lett som en fjerde, tenker jeg. Kom her, da. Pappa, hjelp meg! Trappa, ta meg! Hva? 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 Hva?
Stopp, tyven! Stopp, en halv! Stopp, tyven! Kom igjen. Nå er det dans. Pappa dro til Kina, et av verdens største land, med blokker som var mye større enn denne, og kanskje med folk i som var mye tristere enn de som bodde her. Godhetens tjeneste trengtes overalt, men pappa ble aldri lenge borte. Ikke når han hadde et lite dunkende hjerte å lengte hjem til, uansett hvor han var i verden. Willy og Egil bestemte seg for å slutte med godhetens tjeneste, for nå var alle i blokka glade og fornøyde. Det er ikke lov med fest i blokka! Hører dere? Det er en regel! Men så ombestemte de seg. Det kan begynne å regne fra en helt blå himmel. Du kan stå ganske stille, men bli skikkelig svimmel. Du kan koke inn i huet, men ha kalde føtter. Ha veldig kort lunte, men lange hjerteletter. Du kan tro at noen dytter når de egentlig vil støtte. Du kan føle at du kjenner en du akkurat møtte. Alt er aldri som man tror det er. Det er derfor det heter fantasi. Det er greit at jeg ikke for slakke med deg, men du kan ikke nekte meg å synge. For du kan ikke nekte gåsa og gasse og en gammel krok å gynge. Hvis du lurer på hva som er galt med Frank, kan du høre det her og nå. Er klønete klønesen innvendig med en drittsekk utenpå. Her et monster og stål, betong og høyblokker og trafikk og gnål. Jeg likte det dårlig, jeg syns det var best. Duften av hvete og lukten av hest. Det er skummelt med alt som man ikke kjenner. Det nye er alltid litt rart. Det er skummelt med alt som er nytt i grunn, til du kjenner det bedre så klart. Ja, hei og begynn! Skjønner du?